VIF-trener Knut Jørgen Støvdal, vi valgte Storhamar som motstander i semifinalene. Hva lå til grunn for dette? Nei, hovedgrunnen er at det laget vi føler vi har best start på. Vi har vunnet 5 og tapt 1 mot Storhamar. Samtidig som det er et lag som vi håper kan trekke litt publikum til Jordan Amfi. Et Vålerenga-lag som stiller de to første semifinalekampene uten årets toppskårer i laget, Knut Henrik Spets, ettersom han fikk en trekampers karantene i kvartfinale 4 mot MS. Hvor mye har dette å si? Jeg tror ikke det har så mye å si. Det er når du driver idrett og hockeyspiller, så må du regne med at det kommer skader. Og sluttspillet spesielt, så det tror jeg vi skal klare å dekke over med at andre må stå frem og score litt mål. Storhamar påførte oss et av veldig få tap på hjemmebane i år. 2-4 tap i desember måned. Hva gikk galt her? Nei, det var eneste tappet vi hadde til full tid i år, så hva som gikk galt, det er vanskelig å si. Men vi vet jo hva Storhamar står for. De kommer til å stille seg på Blue Line og vente på oss. Så de kommer ikke til å by på noen ting, så vi må jo stå for underholdning her, så vi vet jo hva vi møter. Så vi er forberedt altså? Ja, vi føler at vi vet hva de driver med, og det gjelder å ikke gå i fella deres. Siste spørsmål. Fokus på egne prestasjoner, jeg regner med at vi har koll på, det høres sånn ut. Kan du gi oss et stalltips på den andre semifinalen mellom Stavanger og Sparta? Det tror jeg blir en veldig jevn sak, som jeg magefølelsen sier at det går til 7. Og personlig så håper jeg at Sparta går til finalen, for jeg tror det blir mye artigere kamper med Sparta. For det første så har de med seg 1500 tilskuere, og samtidig så det er litt tradisjon å spille mot mot Sparta. Stavanger er jo en guffel bortearena, så det, jeg ser personlig at det blir Sparta. Tungen på vektskålen blir da supporterne, eller keeper, eller forsvarsspill, eller hva? Nei, jeg tror Sparta har en større og sterkere stall, så i enden så tror jeg dem kanskje maler Stavanger i senk. Takk skal du ha, lykke til på fredag. Jo, takk for det.